Today I'm going to team up with Marvel superheroes and Shuttle will stand alone. Like a boss. War has started. Jeg har ikke aldri vært noen så stor fan av X-Men. Det liksom et så stort plastisk allegorietullball på mine. No, they're the coolest superheroes because it's easy to identify with them. And they're just normal people with extraordinary abilities. Fantastisk sted til å kjøre liv og folk. Konseptet med å putte de superheltene inn i en sann historie er ganske delt. No, it's not. It just means that they draw from many mythologies and archetypes. Man kan kanskje si det om Avengers, men det kom til X-Men, så det var jo superhånd. How can you say it? They were made as a team and they worked perfectly together. Heldende samme idiot for mine. Totally disagree. Og Hulken og Captain America er lykke. At de da eksisterer i samme univers er ganske spesielt. Yes, but you have to remember that the movie is based on a comic book series and it's totally normal there for a demigod to meet a lab accident. And you call on such lost creatures to defend you. Men tilbake til X-Men som er enda dummere. Det er mutering i hytt og pine. Det er ingen rød tråd i det hele tatt, seriøst. No, it can, and it always was explained by genetic diversity. Dette genetiske mangfoldet blir brukt i filmen, som gjør det hele til en stor allegori, orgie av verste art. Du blir trykt, i filmen så blir du trykt menneskelighetsspørsmål ned i halsen, og du forlater kinesen av andresten, rett og slett. Ok, I do have to agree that it's a bit preaching, but at least it's not as bad as Twilight. Men Twilight har i hvert fall skinnvampyrer, da. Yes, but we have Hulk. Når ting allerede er sært fra før, så velger du å putte inn en urelatert romvesenrase. Hyre en av nordøren guden Loki for å gjøre litt brokk. Dette gir jo mening. I'd rather be shocked that they haven't used any aliens in the previous Avengers movies, because this is perfectly normal in the Marvel comic books. Det er jo derfor jeg liker Batman mye bedre. Yeah, with a villain who doesn't know how to apply makeup. Thank you for watching Filmcom. Vi ses igjen om et par uker.